alle ting er kosing. Alt er gøy, alt er bra. Jeg er en kosedyr. Men jeg kan snakke. Jeg holder igjen munnen. Jeg er god til fotball, men jeg slutter på fotball. Og så Signe synes litt synd på meg, men jeg synes ikke... Jeg vet ikke om at du synes på meg. Jeg tror at hun vil at jeg skal være på fotball igjen, men jeg vet ikke. Men dette er det, Rasma, og hun er alt. Hallo! Sånn er det. Vi er kvelden på midt på natta. Ja, vi er midt på natta. Det var der vi ikke er gode. Men jeg tror at det er viktigere enn å...